Nå er vi ved flyktningsruta. Og vi skal prøve metallsøkeren her. Vi var her for noen dager siden og fant en 10-årig sølv og Håkon den 7. pluss noe annet fra krigen. Så det var jo norske som flykta til Sverige, fordi Sverige var nøytral under krigen. Og de brukte ruter der de visste tyskere ikke var. Du ser jo på kartet her sånn at her det er sånne her. Det var tyskerne. Harstrøm var tyskerne. Linna. Ved grensa der. Du ser hvor de kryssa. De grønne strekene er ruta. Og du ser at denne er ruta vi skal ha nå. Går helt tilbake til faktisk Heradsbygd, der jeg bor. Så vi ser om vi finner noe her. Vi skal finne over der. Innover i skogen, så får vi se. Dagens første funn. Ståltrådrull. Det finnes aldri mer enn det. Vi har gått, følt denne stien bortover der sånn. Da har vi fant noen ting sist, så skal bare følge den bortover, så vi får se om vi finner noe mer. Jeg tror jeg kan se dette her, men det er en slags kork som det står Prins Albert med bildene på. Jeg vet ikke helt hva dette her er, men